Men salamin, det sto det her i avisen, at det var den røde fargen i salamin, at det var sånne stoffer. Derfor jeg sluttet å kjøpe den der billige salamin. Og det sier noe om hvor viktig det er å være orientert. Det er med pølser, som avisen. De er runde, men plutselig er de flate. Nemlig.